De fleste MOOC-studier på verdensbasis, de gir bare kursbevis. Det er ytterst få som gir studiepoeng. Sånn sett er Norge litt kjerringa mot strømmen, for veldig mange av MOOC-tilbudene i Norge, de er med studiepoeng. Og jeg tror det skyldes finansieringsmodellen for høyere utdanning i Norge. Det er nemlig gratis å ta høyere utdanning i Norge i forhold til i veldig mange andre land, så det er ikke skolepenger. Og så er finansieringsordningen sånn at i Norge så får vi tilskudd per hver student som starter. Og i tillegg så får vi en på en måte gulrot for høyere utdanning i forhold til å få studentene til å gjennomføre. Vi får for studiepoengsproduksjon, og det får vi 1,5 år etter at et studium er gjennomført. Så det vil si at jo flere studenter som står, jo flere penger får institusjonen til å drive butikken sin. Vi ser nå at verden er på vei litt etter Norge. I MOOC-verdenen nå så kommer det stadig mer det som kalles for micro-credentials, eller micromasters. Det vil si at man kan ta mindre kurs som man får studiepoeng av, men det finnes tilbud helt opp på masternivå som man kan kjøpe seg inn rettigheter til å delta på. Ofte så er det ofte gratis å delta, men det kan være sånn at hvis du ønsker vitnemål og studiepoeng og vurdering, ja, da betaler du for denne tjenesten. Men i det øyeblikket som du starter med å utvikle et kurstilbud med studiepoeng, så er det viktig å få med seg at her kommer det strenge krav i forhold til kvalitet, og godkjennelsestiden, den er lang. Så hovedmisjonen i denne filmen fra meg til deg, det er at hvis du skal lage et studiepoenggivende kurs, sett av god tid til å la de administrative prosessene gå sin gang. Jeg skal gi deg et eksempel her. Mens vi er nå i 2021, så har vi utviklet et nytt studium på 30 studiepoeng som heter teknologistøttet læring. Dette studiet, det inneholder det som du kjenner som NettPed 1, som et emne på 15 studiepoeng, og så inneholder et annet emne som heter profesjonsfaget digital kompetanse. Og nå skal jeg fortelle deg litt av prosessen med å få dette studiet inn i Høgskolen i Østfold sin vanlige fagportefølje. Vi startet planlegging og godkjennelse av ledelsen i november-desember 2020. Og fikk på en måte tommel opp til at dette arbeidet kunne vi gå videre med. Da satt vi oss ned og skrev studieplanen, som skulle være paraplyen over hele studiet, og så skrev vi to emneplaner for de to emnene. Dette måtte vi levere inn 1. april 2021. Så i august-september 2021, så får vi en godkjennelse på at dette studiet kan starte opp. Og da er det sånn at det første emnet, nettpedagogikk, det starter opp for aller første gang i august-september 2022. Og dette nye emnet, profesjonsfaglig digital kompetanse, det starter først opp i januar 2023. Så lang er den prosessen når vi snakker om å gi kurstilbud med formelle studiepoeng. Nå snakker jeg om hvordan praksisen er på Høgskolen i Østfold. Jeg vil gjette den er lik ved andre institusjoner, men dette vet jeg ikke så mye om. Så hvorfor i all verden tar det så lang tid? Jo, dette handler om kvalitetssikring. I Norge så har vi et system der man skal sørge for at utdanningstilbud med studiepoengsnivå ikke er noe billigsalg av studiepoeng, men har høy faglig kvalitet. Det er sånn at høyskole og universiteter kan selv godkjenne emner og studier i forhold til bachelornivå, men skal du utvikle et studium på masternivå, så må det ha godkjenning av NOKUT. NOKUT er kontrollorganet til staten som sjekker og passer på at utdanningstilbud i Norge, og også på nett, har høy kvalitet.
Vi har jo sikkert alle hørt om lugubre nettstudier på nett, der du på en måte kan kjøpe deg mastergrader ved å levere inn oppgaver eller tool og så videre, men det vil jeg aldri bli kreditert inn i et nivå slik som vi har i Norge. NOKUT har også i oppgave å komme på tilsyn og vurdere om studier som institusjonene har akkreditert selv faktisk holder høy nok kvalitet. Og det er en del av kvalitetssikringssystemet i Norge. I Norge så er studieplaner og emneplaner på en måte kontrakten mellom UH-institusjonen og studenten. Det er der vi forklarer hvorfor dette studiet har den og den kvaliteten, og hvilket innhold det har, og hvordan det skal vurderes. Og denne prosessen fungerer jo først med at et fagmiljø må lage et utkast til disse planene, så må de få tilbakemelding i forhold til formelle krav, så må institusjonen på flere nivå få godkjenning, både på fakultet og på institusjonsnivå, i forhold til at dette studiet skal bli gjennomført. I tillegg så har du et annet nåløye. Og det nåløyet er at hvert universitet og høyskole har et gitt antall studieplasser å tilby. Og man kan liksom ikke på en måte finne på at jeg vil ha 100 studieplasser til der, for da er det sånn at da må 100 studieplasser forsvinne et annet sted i forhold til den tradisjonelle finansieringsordningen. Så det er alltid et kamp mellom forskjellige miljøer, det også få lov til å etablere nye studier, i hvert fall hvis du ønsker dette statlige tilskuddet som kommer når du starter opp et nytt studium. Bakveien vår i forhold til utviklingsprosjekter for å ikke ha en så lang vei, er jo at de fleste institusjonene har et videreutdanningstilbud. I Norge så kan man kjøpe utdanning enten som etterutdanning, der det er uten studiepoeng, eller videreutdanning, der det er med studiepoeng. Og derfor så kjører vi ofte de fleste nyutviklede MOOC-ene våre, først gjennom HJØ videre, som har en kortere beslutningsgrad rekke i tid enn hva det skal for å komme inn i den vanlige porteføljen vår. Men selv når vi skal kjøre et studium gjennom HJØ videre, så snakker vi om en 6-7-8 måneder fra vi sender en søknad om å få starte dette studiet, til vi faktisk kan få studenter inn på det og starte det. Det er sånn at vi får ikke lov til å reklamere for studier før studie- og emneplaner er godkjent for dette studiet, og vi på en måte har fått tommelen opp fra institusjonen at det er greit å starte opp dette studiet. Denne filmen var ikke ment for å skremme deg som skal starte opp med studiepoengsgivende emner, men å gjøre deg klar over at denne prosessen kanskje er lengre enn hva du trodde i utgangspunktet. Lykke til!